Da inn en ny dato, 18.10. Så nå forsvant den varningen, så nå ser det bra ut. Greit, så det var den ene hjelmen, offroad helmet, det var den, og så skulle vi, og det hadde vi 60 stykker av. Og så skulle vi gjøre det samme med ett produkt til, og det, skal vi se hva det heter for noe da, det var road helmet, det var en vanlig hjelm det. Offroad helmet, så hadde vi også en road, som jeg skal kjøpe inn her. Og den har også en sånn tilsvarende oppbygging av koden da. Eller material i den. Men skulle vi gå igjennom noe, var det sånn? I programmet liksom? At dere gjør det selv? Ja. I prinsippet kunne dere gjort det, men dere gjør det jo etterpå nå. Eller når dere får lyst til at jeg har ikke lagd, jeg lager brukerkoden nå etter forelesningen, for jeg rekker ikke å gjøre det nå. Akkurat nå, jeg rakk ikke å gjøre det i pausen, for at jeg var nødt til å gjøre noe annet nå. Så dere får bare gjøre det etter, dere har 14 dager på dere da. Road helmet, den har RHMT HMT 1 og så det samme da. Så den som eksempelet som jeg hadde her da, hva var det jeg kjøpte inn her? Jeg kjøpte jo inn HMT 1200 eksempel HMT 1200, og så her nede så eksempel RHMT MT 1 og 200, så det bruker jeg for det samme. Så det skal jeg kjøpe inn nå. Og i sted søkte jeg jo og sånn, men som dere sa, så kan jeg jo bare skrive det inn hvis jeg vet det her da. RHMT1200. Og så vet jeg at jeg skal kjøpe inn 150 av de her. Og datoen, den skulle være om 14 dager. Og så skal vi se hva det er mer da, så trykker return plant, ja, og det var i Miami sånn, og nå forsvant den andre, men bare gjør scroll opp, så står begge der, så nå er det ingen warnings eller noe, så nå ser det veldig greit ut. Så da har jeg fylt inn den, og da er jeg lykkelig da, så da er den ferdig, da kan jeg bare trykker på lagre nå, så vil det bli lagt inn i systemet. Akkurat nå når jeg sitter og skriver da, så kan jeg jo endre ting, for nå er det ikke noe, nå sitter jeg bare og bruker det programmet som er her i Molde da, den klienten, men så slår jeg opp og henter ting fra Tyskland, men jeg kunne jo gått inn her og så skrevet noe og så videre nå, og ingen andre ville i SAP-systemet ville kunne se det, men i det øyeblikket nå er jeg ferdig og fornøyd, så trykker jeg bare oppe på denne disketten save. Da vil det bli lagt inn i Tyskland i systemet som en innkjøpsforespørsel, og da kan alle andre i bedriften se det, og alle andre dere, når dere logger på, vil kunne se min, og ja, alle vil kunne se hva jeg har gjort her da. Så da trykker jeg bare på save, og da ser vi at det kommer, da blir skjermen blank igjen, for nå forventer han at jeg skal legge inn en ny en kanskje. Så står det nå her nede da, purchase requisition number. Og det er litt viktig å notere, for det er akkurat et unikt nummer for den. Så det står på skjermen, så det bruker jeg alltid å notere da. En, og så er det alltid litt irriterende at det er så mye nuller og tall her da, for at, det er egentlig ikke meningen at vi noterer det til vanlig dagligdags i jobben, men for oss, ja, vi gjør det her bare en eller maks to ganger, så må vi bruke litt tid på bare å holde rede på det her, for det kan være greit å ha det nummeret når vi skal slå opp senere og sånn. Så jeg spør dere også i øvelsen, ber dere skrive ned det tallet der. What is the purchase requisition number? Og det er altså 001, og så er det 1, 2, 3, 4 nuller.
Og så er det 3-1-1-3-1-1. Og hvis du prøver å kopiere her, det går ikke for at han, men hvis du dobbeltklikker på, så vil du få opp et... Nei, det er noe med pop-upen som er skrudd av her, men nede så går det bare skru på, så kommer det pop-up-vinduet med teksten, så går han og kopierer. Environment, system... Det er litt rart at en pop-up er skrudd av, men ok. Det er det vanligvis ikke da. Uansett, du skriver ned det numret da. Det må, kan være greit å ha. Da er en ferdig med, da har vi lagd en innkjøpsforespørsel. Og da er det, så de menyene da, hva gjør jeg nå? Du står inne her. Nå skal vi jo gjøre det neste steget som er å lage en innkjøpsordre. Så da må vi komme oss ut herifra. Og da er det, vi må bruke de trafikklysene. Sånn er det på alle menyene, så er det de her tre. Grønn, gul og rød. Og da er det for å gjøre, det er jo et visst logikk bakover her, men vi prøver, for å si det sånn, vi prøver alltid med å begynne med en grønne, og hvis du kommer deg ut, så er det kjempebra. Hvis ikke, så går du på en gul, og hvis du ikke kommer deg ut da, så går du på en rød. Det er en sånn tommelfingerregel. Og da kommer vi inn i menyen igjen, og han ser litt sånn, ok, han er akkurat der vi gikk inn, så gikk vi jo inn her på Purchase Acquisition. Så, og hvis du har satt og jobbet en stund da, så vil menyene bli ganske rotete da. Det er jo vanskelig å finne frem inn i her hvis du har satt og jobbet. Sant? Så det blir sånn som det her, og så hvor skal vi finne en innkjøpsordre inn i her da, og så videre. Så det kan være derfor denne knappen øverst her står i øvelsen. Trykk alltid på den her når du er ferdig. Så det er litt sånn som vi gjør da. Vi trykker på den der, og da kommer vi alltid tilbake til startpunktet. Så det står også i det som er delt ut. Når du er ferdig med ett steg i prosessen, så trykker vi på den, da er vi ferdig. Men la oss se nå på denne figuren igjen, side 63. Hvor mye er fornøyd nå, skjønte vi, altså det som var her, det er noe vi mangler her da. Det står jo, hva er det som er hentet ut ifra systemet? Vi hadde jo SAP her nede da, og så er det her var det create requisition. Det har jeg jo gjort. Jeg er ferdig med den her, men så var det pil ned sånn via datamaskinen da. Og det ene som vi gjorde var så produkt. Det visste jo det som står der borte, produkt, eller material, så det står det material i boka, det står material her. Material. Det hentet jeg ut, for at jeg gikk jo inn og søkte, ikke sant, som dere så søkte jeg jo etter de ulike materialene, så jeg hentet ut hva som ligger inne her fra før, så jeg trykte på den jeg søk, og så fikk jeg opp en liste av material. Minst jeg hadde det i hodet, kunne jeg jo bare skrevet det ut, men vi brukte noe, det vanlige å bruke systemet, hente opp beskrivelsemateriale. Hva som står bak da? Vendor data. Henter jeg det? Leverandørdata, har jeg vist dere noe om det? Nei, bra. Nei, for det har vi ikke gjort. Så, men det er kun, altså dem som sitter på lagret kunne jo kanskje vært en leverandør. Av og til gjør dem det, av og til ikke, så det boka var litt lite konsistent da, for noen ganger så her så står det for eksempel at du skulle velge det, men i øvelsen og sånn så gjør man ikke det, gjør det i neste steg, det er innkjøpssjefen som gjør det typisk, så ikke her eller neste steg kan vi sette bak neste steg, så var det en ting til som sto her inventory, hva er det for noe? Ja, så det er så nå når jeg sitter sånn her, og så er jeg innkjøpssjef, og nå bare antok at vi har litt lite på lager da, så jeg bare kjøpte inn, lagde en rekvisisjon, men jeg kunne jo ha sjekket det, så jeg kunne jo gått inn her på, her er jo inventory management, og det er masse rart du kan se på her da, stock for eksempel, jeg legger inn, jeg er ikke på den her, men neste øvelse så står det vel, her har du masse stock requirement list, stock overview, og materialet her, så hvis jeg går inn på OH
OPMT 1, og så var det vel 200. Plant, det var MY00. Jeg tror ikke jeg behøver det. Skal vi se. Ok, så nå får jeg opp lagerstatus for det produktet, og det lå faktisk inne noen der fra før da, som vi ser, det står 60. Så, så det, men la oss si at, ok, jeg ønsker å ha, kan man bare bestilt det, var det 60 jeg bestilte, jeg ønsker å ha flere på lager da, i hvert fall. Så hvis vi går inn og sjekker lagerstatus, kan vi gjøre det. Så inventory, det er ikke del av øvelse 5 da egentlig, noen, men du burde jo strengt tatt gjort det, ikke 5, det kommer senere i øvelse 6 når vi skal selge noe, så sjekker vi først, er det på lager før du selger noe. Og de har lagt inn sånn på de fleste produktene at det ligger inne noe på lager, for da kunne du ha kjørt salgsøvelsen uten først å kjøpt innkjøpsøvelsen, så de har satt opp litt sånn da. Nå ser vi at det er 60 enheter, og det er, og her står det da hvor i bedriften det ligger, det er Global Bike, det er den bedriften vår, så den har bare 60 totalt i hele bedriften i hele verden. Og det er også i Miami ligger det 60, og det ligger på lager, lokasjon, trading goods, TG00, så du vet akkurat på lager hvor det er. Så hvis dere hadde jobbet i denne bedriften og satt i Norge, så kunne jeg sagt, nei, vi har ikke noe i Norge i hvert fall, eller i Tyskland som det var konfigurert inn her da. Og, men jeg ser det ligger 60 stykker på lager borte i Miami, så du kan ikke... Så du kunne eventuelt, ja, så du får oversikt over det der. Så vi kunne fått rede på lagret der da, men ok, det som egentlig den første øvelsen gjorde var at vi hentet ut materialet, og så det var jo ut der, og så la jeg inn noe her da. Hva jeg la inn? Det som står i, her det står det, her på steg 1, sant? På den figuren, så dere hadde noe på, hva skal jeg legge inn for noe? Akkurat, så det er antall av hvert produkt, og så videre da. Ja, dato, ønsket dato, ønsket leveringsdato. Ja, og litt sånne ting. Så det er bare også, som dere gjør øvelsen, så er det greit å ha den figuren her. Og så vite at ok, nå er dere akkurat her borte, og dere er på lager, og dere sitter her som lagersjef, og du gjør akkurat det, og du ser at dataene du henter ut er omtrent akkurat sånn som står i boka, og det du legger inn er omtrent akkurat sånn som står i boka. Så nå var vi ferdig med den. Da var vi på neste steg i den der, og det er å lage en innkjøpsordre, og da går vi inn på logistikk på samme måte, og det er også med produkt, material management, og det er på innkjøp. Og så nå skal jeg lage en innkjøpsordre, create, og så, og det er ulike, men vi vet hvilken leverandør vi skal bruke da, så da kan jeg, for at det blir å gi dere et navn på en leverandør. Så derfor tar vi vendor supplying plant known, det står jo stien i det delet ut, så jeg bare dobbeltklikker på den, og kommer det opp et skjema som heter create purchase order. Og igjen så er det litt sånn, akkurat bygd opp sånn som alle de her skjermbildene er da, med, de skal egentlig ligne på et sånn dokument. Så her har du header, item overview, så enda item med flere detaljer om item. Så her på headeren så står det masse rart vi kunne ha de overskrifter på. Så her er det da generelt om innkjøpsordren, og det er mange, ser vi det sånne arkfaner bortover her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arkfaner, så du kan få masse informasjon. Innkjøpsordren er på en måte en sentralt dokument, veldig sentralt. Hvis du lurer på noe med innkjøp, så sier jeg, hva er ordrenummeret? Slår du opp der, kan du finne ut alt mulig rart. Status, priser, sant? Nå har jeg ikke fylt ut noe, så hvis jeg trykker på status, så står det her. Så her sjekker jeg hvis dere har lagt inn, så ser, har dere lagt inn ordre, så slår jeg bare opp her, ser jeg, ok, har du lagt inn, er det delivert, er det noe som gjenstår, har du sendt ut faktura, har du betalt, vil det stå her da, etter hvert så gå inn og sjekke status på ordren,
følge prosessen. Så nå her er not yet sent, not delivered, not invoiced. Ingenting har skjedd nå, for jeg har jo ikke lagd den enda. Item overview, så her er det akkurat sånn som i sted. Her får vi jo ordrelinjene nedover. Og item kunne vi få detaljer om hver ordrelinje. Men vi har jo ikke lagt inn noe enda. Men sant, det, nå skal jeg jo lage, så hvis du ser på figuren her, så nå skal jeg jo ikke begynne å taste inn på nytt igjen, sant? Nå har jeg jo allerede laget innkjøpsrekvisisjonen, og den dytter jeg jo inn her nå. Nå har jeg jo dyttet inn data, så det som jeg ønsker her nå, det er jo på neste her når det står create. Ja, det, og sen skriver jeg på engelsk, og så skriver jeg PO da. Purchase order. Og da tar jeg ut igjen de dataene her. Sant? Det som jeg la inn her, det skal ut igjen her nå. Og da er det her nå som selvfølgelig blir gjort mye, så her står det document overview on, så jeg kan be om å, hva er det, det står også der, kan jeg få se oversikt over my purchase requisition. Da lister SAP alle som er, som har logget inn som Bjørn nå, så lister han alle som jeg har laget før. Og du kan få liste mye rart her da, så hvis det ikke kommer opp, så kan du velge det nederste. Her kan du få liste alle mulige dokument som du jobber med. Nå lister jeg My Purchase Requisitions. Og jeg skrev ned nummeret, der hadde jeg laget en før i dag, eller hva det går, eller nå skal vi se. Det som jeg lagde nå var den siste, 311. Der. Og ja, vi kan klikke på den for å se, det er to ordrelinjer. Nummer 1 og 2, eller 10 og 20. Så hvis jeg nå ønsker, så, nå ønsker jeg jo ikke å sitte og skrive om igjen alt det her som jeg hadde skrevet opp med de her tallene og alt det her. Så nå er jeg innkjøpssjef nå. Nå sitter jeg på innkjøpsavdelingen og så ser jeg, ok, her er jo liste over innkjøpsrekvisisjoner. Og den der må jeg ta og jobbe med nå. Så da drar han bare opp igjen, sånn her oppe står det en shoppingkurv her da. Så det betyr at jeg skal gjøre innkjøp av den. Så jeg tar bare den der og så drar han og slipper ned i kurven. Det står i øvelsen da, så det er ikke å huske akkurat det og sånn, men det er jo noe greit å se det. Så nå får jeg jo ikke lov, det står en innkjøring forbudtskilt nå, så jeg får ikke lov å legge den noen sted, men akkurat når du kommer over kurven da, da får du lov å slippe den ned der. Og da, puff, så henter han alt som du la inn på det steget her, putter du inn her, og nå spretter det opp her. Så altså, nå er det, foreslår han de tingene. Nå lyser det rødt, enter purchase in organization. Gjorde ikke det i stedet, altså det var jo i Miami, kanskje jeg glemte å legge det inn. Men nå må jeg gjøre det her da. Eller skrev at vi skulle gjøre, ja jeg skrev at vi skulle gjøre det her. Altså det er ikke, det er jo avdelingen vi jobber i var i Miami, men innenfor Miami så har vi, har vi en innkjøpsorganisasjon. Og den tilhører innkjøpsorganisasjonen US00. Det står i øvelsen, så altså, du bør ikke huske det. Men. Create a purchase order, tror du var det stod? Må sjekke det da. US00, ja. Enter a vendor. Oi, nå må jeg oppgi en leverandør. Og det er sånn at jeg kan jo ikke kjøpe inn noe, det er helt umulig uten at jeg har en leverandør som er lagt inn, og den må være godkjent av styret, holdt på å si, den må være godkjent, så alle leverandørene må være lagt inn. Det er masterdata, akkurat som de her var masterdata-produktene våre, så er leverandører av masterdata, de må være lagt inn på forhånd, så jeg kan ikke bare selge eller kjøpe inn, selge til en kund, tilfeldig kunde, eller kjøpe inn fra en tilfeldig leverandør. Her er jeg nødt til å finne et eller annet som er inne her fra før da. Og hvis det ikke var der fra før, så måtte dere ha lagt inn en, så dere hadde en ny leverandør. Den øvelsen gjør ikke vi, men det er veldig lett å legge inn nye, selvfølgelig. Så, det, så her er det masterdata for en leverandør. Jeg er nødt til å finne, og skal vi se hva jeg skrev her. Har du vel her? Blar vi nedover. Her er vi på øvelse 2. Create a purchase order, lag innkjøpsordre. Det er jo Martha som gjør det her nå. Så går du inn og gjør det her som jeg har gjort, og velger ditt og datt, så det er veldig, her ser vi handlekurven, så jeg skriver det her skikkelig detaljert. Specify vendor, her er vi,
In the vendor field, press F4 to search for a vendor. Nå tok jeg 4, der skulle det være en som... Do it in your login name. Ok... Vendor. Se om det var rett der. Search term. 1, 2, 3. Skal bare... Eller, ok, ja. Jeg hadde vel 200 der borte, skal vi se om det er... Så her er alle leverandørene som er lagt inn for meg da, som sier jeg nå er 00 nummeret der, så det er akkurat sånn som er produktene, så er leverandørene. Alle dere har et sett med leverandører som dere kan velge fra. Dere har noen produkter som er unike for dere, dere har noen leverandører for de produktene som er unike. Og de har jo da leverandører, og så har de en del data, har en nummer for hver leverandør. Så selvfølgelig, hvis du gjør det hver dag, så husker du det å skrive inn, men vi bare gjør det i dag. Skal vi se om jeg finner den. Her er den som vi skal bruke. Olympic Protective Gear. Jeg kan bare skrive den her. Så har jeg en... Der. Og den har et nummer bak seg da, Olympic Protective 101-200. Så da velger jeg den. Jeg kunne ha valgt en annen, eller dere kunne ha valgt min og så videre, men prøv også å velge den som hører til deres nummer, sant? Så det er jo den her, her nå. Dere får en. En unik der, det siste der. For ellers blir det litt rot, men du må jo betale den for varene da. Så, hvis du, men hvis du, så derfor er det litt viktig å holde styr på det. At det er riktig du betaler. Det er så mange leverandører her. Det er jo tusenvis. Her er det bare de jeg har. For. Der er den. Sånn. Da sier han at prisen må være større enn 0, så det skrev jeg, altså det som jeg tror. Ok. Bare se hvor langt her er, bare se hvor langt det må komme når det stemmer, ja. Ok. Ta bort det detaljefeltet, så ser jeg at det lyser rødt her, er lagt inn. Her er ordrelinjene da. Sant? Så her er ordrelinjer, for de blir jo hentet fra innkjøpsrekvisisjonen, så blir de lagt inn her. Men det lyser rødt her, og han sier at det var, prisen var null. Og det skulle det ikke være da, for det skulle jo ligge prisen inne til produktet, så jeg tror at noen studenter har vært inne, og alle som vil kan gå inn her og sette det, men det er ikke godt å si det. Men uansett, så bare legger vi inn en pris da. Her står det net price, det er ikke lagt inn noen pris. Og den står det også i øvelsen at her skal være $25 for den. Og samme prisen på den andre, så det står i øvelsen at begge skal koste $25 stykket. Så, hvis du så det står i øvelsen at hvis det ikke er lagt inn noen pris, så bestemmer du prisen selv. Og du kan finne på en hvilken som helst pris, ta en milliard for denne hjelmen her, men det enkleste igjen er å bare velge $25, som jeg sier, for da vil det stemme. Det er lettere å sjekke at dere har gjort det rett senere, sant? For nå ser du. Så hvis jeg legger inn de der oppe, sånn, så får vi jo ordrelinjene her. Så står det net price 25, og currency, det er i dollar, og så det er masse informasjon bortover om de her tingene. Og hvis den vil gå for hver ordrelinje, så er det her nede da, item detail. Og her står det om skatter og alt mulig rart, og her er det gross price, $25. Det er currency, US dollar, ja. Og så videre. Og hvis du lurer på noen, så går det altså an å trykke F1, av en eller annen grunn, så popper det ikke opp her nå. Fordi at
skrudde av pop-up. Men uansett, så du kunne fått informasjon om hvert felt eller du får det. Første gang jeg har sett at ikke det har virket på alle de årene. Så. Og så er det jo $25 stykket, og vi bestilte jo, hvor mange var det? Det kan vi se her oppe, 60 stykker. 60 ganger 25 skulle bli 3750. Hvis det var, nei, her var det 150, det er den vi ser på, så det fyller stemt ikke helt med. Så det er road helmet jeg ser på her nede. Så vi kan bla. Skal vi se, der er 60, her er den andre. Så her er det to piler som går opp og ned, og da blar jeg opp og ned blant de der. Og da ser jeg at her var det for 60, for 25, så var det $1,500. Så jeg spør dere, og her står det nettoverdien da. Eller verdien av akkurat den ordrelinja står her, så det må dere skrive opp. Står det spørsmål om i oppgaven, hva er verdien av hver ordrelinje? Og en kunne jo spurt noe om skatter og så videre, men her ser vi det står null, det er ikke cash discount, non-deductible tax, her kommer det opp alt mulig sånt da, men for, i det her caset så kjører vi veldig enkelt, vi legger ikke inn skatter noe, vi bare gjør det så enkelt som mulig. Så den totale prisen blir akkurat 60 ganger 25. Og hvis vi ser på neste, så er det der 150 ganger 25, som er 3750. Ok, greit. Så da har vi fått de detaljene om de to ordrelinjene, og hvis den ser på ordren totalt, så kan vi se. Skulle vi vite en detalj? Ok, vi må gå på. Så nå leter jeg etter hva er totalprisen for hele ordren da. Det er greit å få vite det for hver av de her, men hva er totalprisen? Så går jeg, og da må jeg se på headeren, tenkte jeg. Da går jeg jo der og ser på headeren, men så det ikke med samme. Men headeren ser du her oppe, det er masse informasjon bortover her du kan finne ut. Så det jeg sto på nå, det var organisasjonsdata. Det er hvor i organisasjonen jeg sitter. Så her ser vi at det er purchasing organization, US, group, company code, så står organisasjonsdata, hvor er det jeg sitter og gjør det her. Men det var ikke det jeg var ute etter, så jeg går lenger bort her og ser, jeg var ute etter prisene, ja, det er typisk på conditions. Her kommer det opp alle betingelsene knyttet opp til prisen, da. Det, vi går heller ikke her inn i detaljene nedover, men vi ser her oppe at nett, altså det er totalprisen for innkjøpsordren, den er 5250. Så jeg kjøper inn nå på 5250. Greit. Så nå har jeg valgt en leverandør, jeg har overført dataen og alt, og det ser sånn ut. Så nå prøver jeg å lagre det da, så hvis alt er i orden, så vil det gå fint. Så da var det leverandøren OK, produktene var OK, det, hele greia var OK, så det kom det opp her nede. Standard purchase order created, så kommer det også, nei, det var den topplige pop-upen, men det må vi skrive ned, står spørsmålet om det her også, for nå har vi laget en innkjøpsordre, som vi vet, hvis noen ringer og spør dere om et eller annet om denne bestillingen, så er det alltid en ordrenummeret skal stå på overalt. Så PO, den var lik 4512, for meg da, dere vil jo få et annet nummer selvfølgelig, 4500, så 3-0 da, 5-0 da, og så 5-5-3. Nå ligger den jo inne i systemet, så når dere logger på, så kan dere godt gå inn og se på akkurat den ordren som er laget, hvis dere har lyst. Så nå er jeg ferdig med den, så gikk jeg ut og trykker på her, så kommer det helt tilbake. Men en innkjøpsordre, den skal jeg jo sende til noen. Hvem skal jeg sende den til? Yes. Hvordan får jeg? Nå har jeg jo lagt inn i det her PC-systemet i Magdeburg, men det her er bare en leverandør jeg må hjemme i, så hva gjør jeg nå for å få sendt den der innkjøpsordren til leverandøren? Er leverandøren lagt inn og koblet opp mot? Nei, altså leverandøren, det er jo et helt annet firma, han har ikke noe med det her å gjøre. Ja, mail for eksempel. Sant, men jeg må jo få det inn i mailen. Screenshots. Ja. Ja, det er... Du kan sende mail direkte fra innkjøpsordren. Jo, du kan gjøre det, men det er ikke satt opp sånn noe av systemet, for at det er jo ikke et virkelig firma på andre siden. Men i utgangspunktet
Ja, ja. Vil du gjøre det direkte fra innkjøpsstartet? Nå skal vi se. Det kan du gjøre helt sikkert. Det er masse måter å gjøre det på da. Sånn men, som også kan vi skrive ut kopiet på mail, så kan du sikkert gjøre det. Men det dere skal gjøre da, ja, det. Og, men da får du det. Ok, la oss bare se purchase order. Her ser vi var jo inne i sted på create, men det var vi ferdig med, så nå står det display her. Ok, jeg dobbeltklikker på den for å se om jeg kan vise den innkjøpsordren. Her kommer han opp som standard. Den siste du er inne på kommer ofte opp som standard da. Hvis vi ser på skjermen her nå, det er jo kaotisk, så går an å skru av så vi får det litt mer oversiktlig da. Så ser vi nå at det er en del menyvalg rundt omkring her, både oppe her er det å... Ja, riktig, du ser det. Go to messages, environment. Få se om det stod... Ja, når du får han, ja, men nå skal vi jo ha han ut. Han ligger nede i Tyskland nå, nede på serveren der. Jeg ønsker å sende han til leverandøren nå, jeg må jo få han ut. Så ok, så hvis jeg trykker på print preview... Der kommer han. Så her kommer det ut, og nå er spørsmålet da hvordan systemet er satt opp. Da kan jeg bare gå og skrive den ut, så jeg kan på kontoret mitt kan jeg det, men da må jeg gå, men jeg vet ikke her. Så ikke sånn ut. Så det er så enkle som jeg har gjort, så jeg gidder ikke å sette og konfigurere, for de endrer jo systemet hvert år. Så jeg gjør akkurat så du tar et screenshot. Det er det enkleste, eller hvis du... Så jeg tar... Nå har jeg denne her da. Og nå ser vi at han ligner ikke. Det er et vanlig dokument, et papirark på PDF som er en innkjøpsordre. Og da for å ta et screenshot så er det jo alt print screen eller snipping tool eller et eller annet dere gjør. Men alt print screen virker jo alltid. Så kan jeg lime den inn for eksempel her da. Men nå tok jeg bare litt da. Ok, så det er et dokument som må sendes ut, og det er en kontrakt. Og en kunne jo tenke, og en sender det typisk på e-post eller noe. Ikke sant? Som dere sa. Finnes det andre måter å få sendt det på? Er det noen som har gjort det her? Fax. Ja. Fax, det var den gode gamle. Fax, er det noen flere? Gress da. Ja? Gress. Gress da. Ja? At du sender det på... Nei, da har vi bare gått stille på gresset. På gresset? Nei, hva vil du si? Gressnett. Åja, et eget... Et eget system. Ok. Nei, altså, det gjelder jo å få denne greiene over til på andre siden. Post. Ja, hiv det. Hiv det i posten. Og, vet du hva, og når de får det på andre siden, hva de gjør da? Hæ? Sitter og leser, de er kjempeglade, de har fått inn en innkjøpsordre, de har feiret der, de har fått solgt noe, det er noe ene da. Men det er noe så, men de må jo registrere det selv, så de tar opp det her arket sitt, så sitter de og stirrer på det, og så begynner de å taste inn i sitt system. Akkurat det samme som vi har fått inn og taste i våre system. Så det virker jo ganske dumt, ikke sant? Så mange har faktisk, eller mange, skal jeg ikke si det, men det å koble de to systemene sammen, så går det elektronisk over, så rett inn i deres system, da hadde det vært tøft. Og det finnes jo masse systemer, nesten i EU, de har sånn barometer på det her, så i EU nå var det bare 20% av bedriftene som bruker det virkelig. De 80% av bedriftene tar skrivet ut akkurat sånn som vi gjør, sender det på e-post. Men mange ønsker jo å sette de opp sånn at de automatisk utveksler, så folk sitter og sparer seg det her og sitter og skriver ut det der. Greit. Hva er det neste vi skal gjøre nå da? Nå har vi sendt ut innkjøpsordren. Så nå driver jeg med å styre og pakke på andre siden. Og nå har vi jo fått inn varen, hva gjør vi da? Vi antar de kommer i posten nå da, for å speede opp litt. Så nå har jeg skiftet rolle da, nå går jeg over til å være han skulle se nå. Nå tok jeg ikke med rollen her da, men ok. Nå har vi gjort det her, laget innkjøpsordre, så nå er jeg havnet her på Receive Shipment, sant? Det kommer inn døra. Så nå sitter jeg, nå er han team på lagret da. Hva han gjør når han kommer pakken inn døra? Hva er det du sa på, så sjekker du hva som er
Okay, ja. Men i et Global Bike Incorporated, den bestiller noe helt vanvittig med å gå inn her og finne hva som er bestilt. Og så posten, de har et sånt eget system på posten, der det står for eksempel hvor mange kolle det, og så må du og så sjekker du at det, altså, det er dine pakker alle sammen, og så må du signere for at du har mottatt det. Ja, det må vi gjøre, akkurat sånn er det her også. Men nå kom nå pakken inn da, så du foreslår det ene var, så ok, nå står pakken der, og så går han inn i systemet og finner ut hvilken bestilling det er gjort. Det er den ene måten, men hva den andre var, som vi gjorde før? For det er jo, hvis det er et stort firma, Coca-Cola eller Global Bike Incorporated som er her, den bestiller den helt vanvittig med ting dem, så det å gå og se på alt som er bestilt, det går jo an på en måte da, men det er ikke, det var i hvert fall ikke sånn standardprosedyren var i boka, da skulle vi... Akkurat jeg åpner eska her da, og inni eska her så ligger det en pakkseddel, og der på den pakkseddelen så står det, purchase order nummer, for det skrev jeg på purchase orderen, in all our correspondence, please write the purchase order number on alle dokumentene du sender til meg, sånn at, nei, så åpner jeg der nå da, og da så jeg, oi, her står jo purchase order number 4550553, greit. Nå går jeg her, og jeg holder på jo med material management, altså noe med produktene, og her holder jeg med, nå skal jeg få det inn på lagret, jeg har en team på lagret, ok, goods movement, goods received, varemottak, for purchase order, yes, for purchase order, Migo i parentes, ok, og nå vil han at jeg skal skrive inn innkjøpsordernummer her oppe da, som sto på denne dingsen, og nå noterte jeg jo den eneste, husker jeg, 4-5, så var 5-0 da, 1-2-3, 4-5, 5-5-3, 5-5-3, trykker jeg return, og han tim på lagret, oi, her kom det opp, ja, skal vi se hva som skal være i boksen, nå står det jo et, i boksen så skal det være 60 hjelmer offroad, og 150 andre hjelmer, og da, går han jo bort selvfølgelig, og så begynner å telle det her og sjekke at det stemmer. Og hvis det stemmer, så tar han time og så skriver han OK her. Greit, det stemte. Og han bør sjekke det først, så noen som bare skriver OK. Men det er ikke så bra, for da, hvis det ikke stemte, så blir det rot med. For nå, det her blir jo... Greit, så da har jeg gjort det, og da er jeg fornøyd med det. Vi tar en enter først, bare for å se at jeg får... Det som jeg ser bare nå, at her står et hvitt felt og lyser, og hva som står her? S-look, hva det kan være? Lagerlokasjon. Ja, storage location, det, det står i oppgaven, det nødt til å legge inn. Fordi at han nødt til å si hvordan han legger det på lagret. Vi kan se hva vi har å velge i da. Ok, vi har finished goods, Michelin, shellos, diverse, trading goods. Men det her er jo en handelsvare, så vi holder oss på den. TG00. Ja. Greit, så nå trykker jeg på lagre. Og da ser vi at material, her står det material document, og så 5 goods received. Og da kommer det et dokument, 5, og så hvor mange nuller er det? 1, 2, 3, 4, 6 nuller er det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg kopierer det vanlig i stedet 2, 3. Men siden pop-upen ikke virker her av en eller annen grunn, så tar jeg skruden ned. Så da er det et dokument, står det, material document. Har vi det i boka, material document. For det tilsvarer det som nå står det, material document, med det lange nummeret. Så vi ser på den figuren som var på side, da vi hadde papirdokument på side 51, da hadde vi jo papirdokument. Så jeg tok jo den, der står det der på side 51, så står det packing list, den lå jo inni pakken den. Greit, den kom inn, packing list. Den burde faktisk ha stått på den figuren litt lenger bak også. Den gjør det ikke, men det er greit. Så nå når jeg trykte på lagret, hvordan dokument tilsvarte det? Akkurat, goods received document, papirdokumentet som står bakerst i appendix og alt. Så det er det som er lagret nå, som ligger i SAP. Tror du det går an å skrive ut dette dokumentet her?
Det er det vanlige å skrive ut, kan dere tro. Er det ingen som skal ha det? Det er et internt dokument, så hvis noen på lagret lurer på, nei, ikke på, ja. Noen som sier at innkjøpssjefen som lagde innkjøpsordren, og Martha var det vel, ønsker å finne ut om varene er kommet, så går hun bare inn og ser i systemet, og vil ikke ha noen papirdokument eller noe, bare går rett inn i systemet og ser om det kommer. Skal vi se nå. Vi bare går inn nå før vi tar pause, vi er nesten ferdig nå. Bare, vi blir ikke holdt på en hel time til, men vi tar en liten pause, men jeg skal bare vise. Vi går inn på innkjøpsordren nå, bare for å se om status har oppdatert seg. Sales, nei, vi går på purchasing. Hva skal vi gjøre i neste time? Bare kjøre de to siste stegene. Så nå kan jeg gå inn på innkjøpsordren igjen. Header. Her er headeren. La oss se på status. Så det er så mange ting. Status står ikke her en gang, men hvis vi blar litt bortover, der er status. Ok, nå så i sted stod det jo 0-0 overalt her. Nå ser jeg, ok, ordre, ja, det er sendt ut en innkjøpsordre, 210. Og 210 stykker er delivered, så varemottaket gjort. Men still to deliver, nei, det er 0. Altså, det var full, alt som jeg hadde bestilt var levert. Ingen restordre. Invoiced, 0. Nei, jeg har ikke mottatt faktura enda. Så neste steg, next hour, så gjør vi de to siste stegene, vi mottar faktura og betaler. Pause.